you know. Nei, jeg husker når jeg først spilte mot Tom Ruin. Jeg tror jeg kalte han Tom Autodito for at jeg klarte ikke å huske Ruin. Åja! Oh, jeg skjønte hva jeg mente, jeg bare... Tom Autodito, ja. Ja, det var sånn. Ja, du må resette han. Det var... Oi! Jeg tror ikke hva som skjedde her. Du tok mellomrom. Du må ikke ha mellomrom før minusen. Nei. Flink du var? Jeg vet det. Please, ikke si noe skjedde med streamen. Nei, da, alt er ok. Sånn, der er vi i gang, vet du. Å nei, oi, jeg er glad. Det er ikke jeg som slåss mot Tomnet nå, for den... Den minibasen. Bosa junioren der, eller Morten som heter tilfellet, den er stygg. Den er skummel. Ærlig talt, Tom Ruin til minibasen. Men altså, Ness er jo ikke akkurat behagelig å spille mot heller, når det er snakk om pad, så... Nei. Vi får se hvem som vinner til slutt. Men det ser ut som pad har slekket på spillingen mye. Ja, ser ut som Tom har overtak for øyeblikket nå. Ja, absolutt jo, men jeg tror faktisk pad har slekket den der. Ja, virkelig på defensiven hele veien. Så ja, dette ser ikke bra ut. Det gjør ikke det. Det er ikke særlig fint å se til. Nei, men det han ser, hva kan han må gjøre for å komme? Ja, altså hvis han klarer å lære av det som skjer, så kan han fort snu da, altså, men da må han jo gjøre det også da. Ruin har så mye air mobility, at ja. Det er ikke klokt. Nei, det var det. Så det er sånn, han er ikke en spiller jeg har likt å møte, jeg håper ikke jeg var da. Ser ut som de er langt oppe på raketten da. Nei, ja, jeg tappte jo første match, så... Nei, videre for min kurs. What can I say? Jeg trodde ikke hjem så langt, men det er jo litt trist, så det hadde vært veldig, veldig... What can I say? Oh, we thought you only meant well. Ja, ja, sant. Nei, men... nei, det hadde vært kos å vinne en Sonic Amiibo fra, you know, gotta go fast. Men... du får komme deg opp igjen hele veien fra lyset. Jeg tror kanskje det er lettere for meg å betale for en Sonic Amiibo enn å vinne den her, så... Kanskje hvis du hadde visst at det var en Sonic Amiibo på forhånd, så hadde du pracket til det gule og det blå. Ja, ah, jeg synes jeg bare blitt fått beskjed om dette her i juli. At det her kommer til å bli Sonic Amiibo Prize, og bare lagt meg i hardt trening. I juli så får vi Sonic Amiibo Prize til jul. Ja. Juli er det perfekte tidspunkt å ha jule-announcements, på grunn av likheten. På grunn av pøns, mener du vel? På grunn av pøns, ja. På en lokal Rema 1000 der jeg bodde før, så hadde de salg på julebrus i juli, og så, så stod det julibrus på, wow. På lappen, og jeg er veldig stolt. Dette var Rema 1000 Danmarksplass, shoutout til Rema 1000 Danmarksplass. Vi har hatt de reklame for veldig bra markedsføring av julebrus, eller julibrus, som det var den gangen. That hammer time, bro. Stop, hammer time. Nei, padkastet Tom Ruin helt bærtrøp. Ja. Men dessverre feil retning. Jeg tror hadde han kastet den andre beien, så hadde Tom Ruin vært historie. Men, I hvert fall den ene stokken hans. Ja. Ja, jeg tror det hadde vært enda mer devastating hadde rest det vært. Rest in peace, lille Bowser Toy. Men det ser jo ut som det kan bli tre stokk. Ja, det kan vel bli da, men det er en ganske høy prosent på måten nå da. Au, det er det, ja. Ja, det er det jeg sier. Jeg skulle litt til for en trestokk der, altså. Jo, men ærlig talt, sånn som Tom Ruin spiller. Hva er det for jeg tror jeg er? Ja, men da, da. Ja, det er fint. Jeg ligger telefonen min her. Jeg tar ikke telefonen din her. Ja. Nå spiser vi helt ute. Nei, men sånn som Tom Ruin spilte første i stokket, så... Ja, nei, det kunne jo... Det kunne vært trestokk, egentlig. Jo, jo, men så skjedde det litt ting, vet du, så da... Oi. Ja, så begynte Pad å kaste... HK Thunder overalt, og HK Fire, og... Ja, sant. Bye, bye, Morten. Nei, gripen er nok definitivt det som er mest freaky med Ness. Og aerialen som hans etterpå. Men... Jeg spammer og spammer. Jeg kan liksom ingenting om Ness og Lucas, jeg. Nei, men det virker sånn når man spiller... I hvert fall sånn som jeg spilte mot Pad tidligere, så var det som plagde meg mest. Det var hver gang han grep meg, fikk inn to aerials, for det tok 30%. Beste grunn til å spille Ness og spammer. Ja, ja. So... Sova light, hei. What? Er det en av dem som sier Sova light? Hæ? Der, den chatten. Pick
bort. Au! Så det kommer jeg her et sekund. Og... ja, der var det hvem? Der var det hvem? Man glemte å sette inn skårene til kort. Nei, det er noe vi skal gjøre da. Ja. Ja. Jeg er flink, jeg. Få se på hva chatten sier da. Chatten... Ja! Du kan, nysse litt mer stille hvis du... Unnskyld! Trenger ikke legge på lyd, liksom. Jeg prøver ikke, tror jeg. Der, chatten. Er du her og vi kjører... Nei, jeg må se hvem som er chatten. Endeby har vært veldig god i chatten. Endeby har lyst til å se... Endeby er alltid god i chatten. Hvem er Endeby? Nei, det er en som har spilt spillet. Eller en mer. Endeby har lyst til å se Tom Ruin mot Sætre. Ja. Jo, men det her ser det positivt, ganske... Positivt, ja, nei, takk for det. Sjå, hvor er det type? Hva? Jeg vet ikke, jeg skjønner ikke. Det er jo ikke Balle. Oh! Isabelle Grene? Nei, ikke hun. Det er ikke Balle... Hva heter hun da? Hva heter det? Hva heter det på da? Jo, men jeg kan ikke nevnt. Og jeg har også ikke Kirby T-shirtet sist. Jo. Nei, hun er jo... Rett inn i kronkulo. Shit, er det Tom Pedder allerede? Ja. Ja. Damn. Men, det så litt stygt ut sist match for Samson, sånn. Det ble nesten en trestok. Nesten en trestok. Beklager. Du kan få, spottene tilbake. Nei, dere er flinke. Så dere kan holde på. Det går helt fint, altså. Nei. Jeg er egentlig litt redd for Twitch-chatten, så... Hvorfor er du redd? Det er jo bare... Hva ender du? Her er det jo faktisk full... Oi! Pad gjør comeback i forhold. I stedet så var det nesten... Nei, stedet var det omvendt. Ja, det var 1-0, ja. Hæ? Ja, det er 1-0 til Tom Ruin. Ser ut som han trengte litt mål, men. Wow, her gjør Tom Ruin. Oh. Nei, misfire. Hei. Au. Ja, vi kan. Nei, det er ikke sånn. Kosje. Hvorfor litt kosje? Dette er noe vi ikke behøver ha med på chatten. Ta kosjen. Ja. Det er kosje. Ok. Fint ikke ha webcam på kommentatoren nå etter. Det er bra. Det er gøy. Jeg liker den der Bergen, the home of Donkey Kong. Hva var det igjen? Bergen, the home of Donkey Kong. The home of Donkey Kong, ja. Oppe i chatten. Absolutt. Alle har en pocket DK. Har de det? Jeg kan ikke spille Donkey Kong om så livet mitt hadde vært avhengig bare. Altså, det er mye Donkey Kong på GG. Da får jeg selv inntrykk av, egentlig. Vi har jo egentlig bare to. Vi har 740. Ja, men det er mange. Vi har 740, og vi har Ork, som også spiller Diddy Kong. Ja, men altså, Tom spiller også Donkey Kong. Jo, men main, han sier jo... Oi, da. Ja, nei, det har vi ikke selv bare rekordet det heller. Burde ikke Tom Ruin ha brukt den tiden der på å give frem en ny mini-Bowser? Ja, ja. Jeg tror ikke det koster han livet for seg, eller noe. Ja, det her ser jeg noe. Jeg tror det er like mange Donkey Kong i Bergen som i resten av Norge til sammen. Oi, Tom Ruin. Der så du jo nettopp hvorfor man ikke skulle hoppe med en gang man kommer ut av skjermen, for du så jo det. Ness begynte jo med en gang å prøve å bruke ben sin, men... Tror kanskje Endeby prøver å påstå at Bergen er en gjeng med aper. Åh, oh, nei, au! Den stage strike, den var vakker! Den var helt crazy bananas. Speaking of Donkey Kong. Den stage-spike var ikke helt så rar. Den stage-spike. Hva da? Det var jo død.